Ja, god dag, min venner. Her sitter jeg og klokka er snart 4 på morgenen. Ja, bakgrunnen her så ser du hjemmesiden min. Der blir det, der, ja. Her sitter jeg på kjøkkenet. Kartongen som ligger der, det er den nye VR-brillene mine. Veldig interessant. Vet ikke om jeg rekker å ta fram her. Skal vi se her. Kom igjen. Opp da. Skal vi se her. Skal passe det tastaturet litt grann. Skal vi se. Vi skal åpne den for å se hva vi har åpnet her. Her følger med en... Du må ikke misforstå her nå. Det er en ekstra til brillene. Den legger jeg der til spillet bare for å... Det er også det, for hvis du skal bruke briller så er det innfatningen der, skjønner jeg. Og så er det strømkontakt. Det er altså ikke trådløs strøm. Ja. Og så er det da brillene. Sånn ser de ut. Jeg ser du har linser inne der, som du helst aldri skal ta på. Som du skal bruke spesiell klut på. Og det brillene her, det er... Det er som sagt, trenger ikke noe telefon på lenger. Dette her er uten telefon. Det finnes et operativsystem inne her. Så her er det bare lade og sette på hodet. Så fungerer det. Sånn ser det ut. Og så er det da en sånn liten filt som du bruker til å tørke linsene med. Så har du da disse her da. Det er altså fjernkontrollen som dere ser. Med forskjellige knapper der, under der og på siden. Og det er to stykker. En i hver hånd. Og det er veldig greit, for da får du da... Pluss at du har satt på så at jeg kan bare bruke hendene og gjøre sånn, og kneppe med hendene og sånn, så kan jeg trykke sånn på den måten der med hendene, i stedet for å bruke fjernkontrollen eller disse her. Jeg har ikke kommet så langt at jeg har testet det, men jeg har ikke tatt tid til å bruke den da. Men sånn ser det i hvert fall ut. Det her er Oculus 2 heter det. MetaQuest 2 heter det. MetaQuest 2. Det er Facebook som lager disse. Ja. Tror det er lei. Det er Meta. Oculus. Den kjøpte seg inn i Oculus, har jeg forstått det. Så det heter ikke Oculus lenger, nå heter det MetaQuest heter den. Ja. Det var så. Det har jeg som sagt ikke for brukt så mye nå. Jeg tenkte jeg skulle forsøke også finne da det her tennis-appene. Så blant annet bordtennis og ja, litt forskjellig idrettsgreier, så boxing kanskje litt. Hva er det for rørt på meg? Det som er fint med det nye Oculus, det her VR-brillene der, det er at når du starter den VR-brillene, så blir det bedt om å markere et område som du skal stå. Så hvis du da ene fjernkontrollen, så markerer du, sånn, lager du en sånn blå strek rundt, og så er du ferdig. Og hvis du da skulle gå utenfor den streken, når du har brillene på deg, så kommer plutselig kjøkkenet fram her i grå farge, så kommer kjøkkenet fram, så du ser hvor du er den. Så det er veldig kjekk, så fort den er den blå streken som du har markert, den vil være der og markere da ytre kanten rundt deg. Slik at du ikke slår ned noen, eller ja, slår på veggen her eller sånt nå. Går på trynet i kjøksbenken og så videre. Så er det en sånn blå ring rundt, som sagt, som markerer. Så fort du da er nærmere deg ytterkanten, så kommer den blå ringen fram. Og
skulle gå over den ringen, så åpner liksom akkurat som du så rett gjennom brillene, og da ser du plutselig kjøkkenet, hvis nok i grå farge, altså i svart-hvit farge, men du ser plutselig kjøkkenet da. Så at du, det er veldig sikkert, spesielt for oss eldre som er litt tullete og ja, susete eller hva vi måtte være. Så det er veldig kjekt da, å ikke komme utenfor der og snuble over treskerne og dette der. Ja. Men som sagt, det er veldig solid. Den varer i 2-3 timer før du må lade. Det er veldig kjekt. Og ja, etter 2-3 timer med litt sport og litt boksing og litt bordtennis og hva du nå måtte gjøre, så tror jeg det er, jeg tror det er bra. Men en ting folk skal tenke på, det er å passe på å blunke litt innimellom når du bruker den. Da blunker med øya litt grann. Når du bruker dem, for problemet er at hvis du da sitter og nittitter inn der uten å røre på øya, så kan øynene dine bli veldig fort tørre. Så at, blink med øya enkelte ganger innimellom, så unngår du å få det problemet. Det er det eneste tipset jeg kan gi dem som bruker VR-bil, at det blunker innimellom av og til, for å passe på at øya ikke blir for tørre. Ja, det var nok om VR, ja. Ja, hjemmesiden min, den driver jeg jobber litt med, men problemet med den er at det her med sosiale plug-in, som det heter, det har vært nærmest litt opp til det. For som jeg sa i forrige film, så holder ikke, så er de så kraftige, så er det sosiale plug-inene som skal installere i WordPress, at og kjøre det på en sånn delt server som jeg har da, som jeg abonnerer på, så er ikke det bra nok. Jeg kan selvfølgelig oppgradere til VPS, for eksempel, server, og få en ganske raskt og veldig profesjonelt server, men nå har jeg ikke gjerne noe inntjening på det her. Så for meg er det mulig, billig som mulig, for min del da. Så jeg gjør ikke det. Så det her med sosiale nettverk, og det er ikke så nøye. De fleste som er besøker hjemmesiden min, det er folk som er der og bare titter på nysgjerrig, og så videre. Det ser jeg på statistikkene, at det er hvor mange som er inne på, og hvilke IP-nummer de har, og så videre. Så forskjellige IP-nummer. Så jeg ser jo det at det er folk fra hele verden som er inne og titter på hjemmesiden min, men som sagt, det er aldri noen som logger seg inn da. Det er det ikke. Det har ikke vært. Så det med innlogging, den tror jeg legger på is. Det er ikke så nøye. Nå nærmer vi oss jula, jeg regner med. Folk har vel begynt også å stelle med jula si. Jeg feirer ikke jul lenger. Ikke siden Charlie forsvant, så... Så hunden min, så har jeg egentlig gitt opp den tanken. Jeg har to fugler i dag, og jeg vil ikke at de skal spise noe glitter og tygge på noen ledninger og så videre. Så her blir det ikke noe julepynt i det hele tatt. Jeg skal kjøpe meg god mat og drikke. Det skal jeg gjøre. Så det skal jeg nok gjøre, men utover det så blir det ingenting. Jeg kan ikke bruke stekeovn mer, for eksempel, for grunn av fugler. Så jeg har jerngryta mi. Jeg skal lage til noe julemat der. Koke noen julepølser og steke noe mat i julegryta der. Og det ordner seg. Ribbe, det etter ikke jeg mer, vet du. Ribbe og sånne ting, det spiser ikke jeg mer. Nei, så her blir det stort sett sunnere mat. Så, og drikkevarer. Ja, man har litt julerus, ja, som kommer seg gjennom jula. Det var noe nok om jula, så sagt så sitter jeg på kjøkkenet, klokka er passert 4, er det ikke det? Jo. Ja, nå vet ikke jeg må trykke på den kanskje, ja. Skal vi se, klokka er 4 eksakt, ja. Så
Ja. Det var det. Så, ja. Og kaldt er det heller ikke utenfra, jeg vet ikke. Vi kan titte her, så se om det tidlig morgen her, for å se om det om det grader. Nei, 0 grader står det, ja. Da det ganske glatt på veien, så jeg håper folk som setter seg bilene nå på morgenkvisten og skal ut noen steder, at de tar det veldig forsiktig. 1 minus her, ja. Så der det veldig farlig på veien. Jeg håper folk tar det veldig forsiktig. Det kan fort bli farlig. Selv om det kan være se tørt ut og fint ut på rette veiene, så kan det komme noen skyggesider hvor det is, uten at du klarer over det. Så ta det forsiktig på veien. Det ikke tisig. Det viktig. Forresten, det gjelder telefon, så jeg snakket på VR i sted, så jeg har en Samsung her, den brukte jeg å sette på, ja, sette på brillene. Det blir den veien da. Det var teknikken den gangen, for 4 år siden. Gear-brillene mine, de har jeg fortsatt, de skal jeg selge for 3 millioner. Så for den som har en Samsung, eller kjøper seg en Samsung for en tusenlapp for eksempel, eller 3 millioner, får tak i en brukt Samsung S7 eller S8, og så kjøper minibrillene for 3 millioner, så har du VR. Det 4K, så det ikke noe dårlig greie. Og skulle den bli for varme, hvilket enda at det egentlig ble med det her, så kjøpte jeg meg vifter som du kan sette på da telefonen der igjen. De følger med. For de som vil kjøpe det her Gear VR-brillene mine. 300 kroner, det billig. Og så skal jeg selge de som jeg kjøpte senere, altså Oculus Go. Og de skal jeg ha 1500 for. Det koster rundt 3-4 tusen kroner. Nye. Det også VR-brille, 4K. Men selvfølgelig betydelig bedre. Ja, altså muligheter enn Gear-brillen da, selvfølgelig. Det nå, det Gust 2. Det siste versjonen av den type briller. Og det K8-video. Så det betydelig bedre kvalitet, selvfølgelig, og betydelig mer avansert og selvfølgelig mer fremtidsrettet. Så det interessant. Og de som ikke har VR-briller, så ja, det ikke billig. Men som sagt, det veldig gøy. Man skal ha det gøy så lenge man lever. Man vet aldri om siste dagen kommer i morgen. Ikke sant? Det vet du ikke. Nei. Det vet man aldri, så man får passe på så lenge man frisk og sunn. Senere så kanskje man blir så syk og dårlig at man helst vil ta kvelden. Men som sagt, pass på og lev så lenge dere kan. Vet aldri hva morgendagen bringer. Ellers er jeg en fantastisk lottospiller. Jeg fikk 1 rett på lotto denne gangen også. Jeg slår snart rekord, den veien i hvert fall. Så det veldig kjekt. Ja, så for dere som er inne på hjemmesiden min, så kan dere passe på hvis dere ser at det hvis jeg leter her på hjemmesiden, så ser jeg bak her at i eksempel når jeg klikker på det innlegget der, eller det var bilder der, skulle jeg se. Ja, jeg kan klikke på det bildet der, for eksempel. Mine fugler. Ja, nå var det ikke noe der. Jeg vet ikke. Å, jaha, VK er borte, ja. Ja, det er greit. Det skal jeg rette på. Skal vi se, hvis jeg da klikker på det bildet der, for eksempel. Ja. Skal vi se, klikker på den. Så kommer vi inn på her, skal vi se. Her ser du at du har en kommentarfelt. Her kan du bare skrive navn og e-post og nettsted. Så jeg går på hjem igjen. Så ser vi hvis jeg klikker på den siste jeg la inn i går.
Jeg har laget YouTube-film om om Budapest og Serbia. Skal vi se. Og her ser du det at her kan du altså diskutere med å bruke Facebook-profilen din og legge en kommentar. Eller så kan du bruke den min ordinære på hjemmesiden som kommentere. Skriv navn og e-postadresse og neste, ja, hvis du har neste, det er ofte deg selv hva du skriver der. Men navn og e-post må skrive. Du ser en stjerne her, så ser du hva som er påkrevd da. Og hvis du vil lagre navn og e-postadressen, så slipper du å skrive ned hver gang du er og kommenterer, så bare klikker du der. Så enkelt er det. Så det er fullt mulig å diskutere med hverandre under mine bilder selvfølgelig. Det er det. Som fungerer, så har jeg jo lagt ved sosiale lenker her. Det er min YouTube-side for eksempel. Her har jeg lagt inn en del videoer. Veldig mange VR-filmer som du ser. Så her for eksempel. Når jeg rører på musa her, så ser jeg kan flytte rundt i filmen. Det ser jeg. Sånn er det. Så her er muligheter, som sagt. Og jeg har Dirus som legger inn på Odyssey også. Det er også en filmkanal som jeg driver og jobber med. Som du ser, så det er ikke bare YouTube som finnes, vet du. Det finnes andre ulike Rumble, for eksempel. Her har jeg lagt inn to filmer, ser jeg. Så det finnes mange forskjellige typer av det. Og TikTok, for eksempel. Jeg har lagt inn en del disse morsomme filmer jeg lagde om. Og flikker. Her har jeg lagt inn VR-bilder. Så hvis jeg klikker på den for eksempel, så ser jeg at det er Lundfors. Sagt ut og går med Charlie når han levde. Så han ble borte dessverre, og så er det. Livet går videre. Det må gå videre. Så her er det mye forskjellig lagt inn, selvfølgelig. Sånn er det. Jeg vet ikke om logg inn og logg ut fungerer lenger. Det tror jeg ikke. Ja, logg ut. Det er, ja, det skal jeg ikke gjøre. Jeg skal ta bort de to der, for de fungerer ikke lenger etter at jeg har slettet den vødefresten som ikke fungerer på vøde, på noe særlig brukfart. Så her er det forskjellige ting du kan gjøre. Jeg har lagt inn en teller her, det er 35 dager igjen til nyttårsaften. Nå skremte jeg sikkert noen. Folk skal begynne å få travel som bare der, vet du. 24. er jo jul da, julaften, ja. Sånn er det. Det er forskjellige minner, mine musikalske minner for eksempel. Jeg har lagt inn da, her finnes det forskjellige musikalske minner. Det er minner da, men det skal være mine musikalske minner. Ja, det ligger på der da, men se her jo, hundene mine da. Ja, litt av min musikkarriere. Som sagt. Mine hobbyer og så videre. Jeg kjøpte meg en sykkel i sommer, og midtere sommer. Jeg fikk ikke syklet noe særlig mye da, men som sagt, det er Erikssons greier. Skal vi se, hobbyer da. Jeg tror den har blitt litt borte her, ja. Ja, nei, det kom der, ja. Ja. Sånn er det. Det er sykkelen jeg kjøpte da.
Men, og lever jeg til sommeren som kommer, så, så skal jeg fortsette med det selvfølgelig. Men nå må jeg konsentrere meg om vinter nå. Jeg må ordne med disse VR-brillene, så jeg finner passende treningsapper. Jeg har vært på YouTube og tittet på en del filmer om apper som jeg kan kjøpe som, som gjør at jeg kan trimme da, med VR-briller. Så er det mulig jeg kanskje kjøper meg en sånn gangbånd, og så har jeg VR-briller på meg, og så er jeg ute og går i skog og mark uten å være der. Perfekt. Men den kommer jeg tilbake til, så det får jeg noe så på. Men uansett så finnes det vokseprogram i denne VR-brillen, og det finnes program så du kan gå stående, og du kan røre på armen, og tennis, og ja. Golf, det så jeg det var, men det tror ikke jeg, jeg kan ikke ha hatt noe så veldig mye trim akkurat. Så jeg tror ikke, jeg tror jeg hopper over den, men, men ja. Slå på forskjellige ting som møter deg og forskjellige ting som du må treffe og så videre. Så lenge du rører på armen og benene og er aktivitet, så er det veldig viktig da. Og det er vel det jeg skal sette opp og gjøre klart da. Men det blir ikke fort i dagene som kommer, for da skal jeg fram med vaskebøtta. Jeg får vaske før jul i hvert fall. Det kan jeg da. Få det rent og fint og ja. Og så er det når den 12. kommer, da får vi litt trygg der vår, tenker jeg, så da er vel ute og butikken og handle det som man skal ha til jul, og så er det vel da få det innan hus, og så ja, passerer systembolagen 2-3 ganger før vi er ferdig med det, og så får vi se, ja, da blir det jul her også, tenker jeg på en måte da, selv om ikke har katten og streve med å få opp alle julepynten, det kommer jeg ikke til å gjøre. Fordi at jeg kan ikke ha det på grunn av fuglene mine. Så det er noe så. Litt julelys kanskje jeg slenger opp, men det er vel tror jeg alt. Så det var noe det. Da håper jeg folk får en fortsatt fin jul der ute. Som kommer. Så mer kan ikke jeg si om det. For min del så hater jeg jula, de verste dagene som finnes, så for min del så, så blir, jeg, blir det ganske vått her frem til nyttår kommer. Hovedsaken at den får rulle seg gjennom, ja. Så det er noe greit. Men, slik er det. Nå skal jeg ikke gjøre så mye mer før jeg går og legger meg. Nå sover jeg litt, jeg våkner vel 3-4 ettermiddagen, tenker jeg. Da våkner jeg. Jeg vil opp og slå på lyset til fuglen nå, selvfølgelig. En liten tur, men ellers så kommer jeg til å ligge på. Jeg håper folk får en fin fredag fremover. Her er det skapet der som ser, så driver de også og bytter vifte og styre og stelle, så vi skal komme tilbake 14 dager sånn, og så skal de da, så jeg får satt hyllene tilbake da. Det driver med noen nye vifte greier. Det har vært så kaldt i denne leiligheten nå siste året at spesielt på kjøkkenet trekker forferdelig. Derfor sitter med genser, vet du, på seg hele tiden. Sånn er det dessverre, siden den bytta nye vifta her oppe i øverste leiligheten, så ligger jeg vifta så nære luka her, at det blåser, suger til seg for mye luft, og så, ja, jeg suger ut varme, dessverre, så. Så det gjelder å ha de ventilene igjen her, for ellers så får den ikke fryserne spint igjen. Nok om det. Ny brandvarsle jeg satt i gangen. Kjøpte meg en ny brandvarsle og satt den i gangen, for jeg hørte rykter om at brandfolk er rundt og sjekker. Jeg skal bytte av den for lenge siden, men det har jeg gjort det også. Vel, vel.
Jeg håper alle vennene mine som ser dette her, denne her gærne gamle gubben sitter og babler. Og babler og babler. Og dere får en fin dag. Ha en fin natt. Eller for dere så blir det vel stort sett en morgen, regner jeg med. Ja, det gjør vel kanskje det. Det er jo jeg som er så lygge meg. Ok. Ha det.